Dere skal nå konkurrere om et merke som mange speidere har tatt før dere. Dere skal nemlig få muligheten til å få Sankt Georgs merke. Mm. Og dere skal sette opp stykket om Sankt Georg. Ja, ålreit. Jeg skjønner at dette kan virke som noe tull produksjonen har funnet på, men Sankt Georg-spelet er faktisk en stolt og lang speidertradisjon. Selv så fikk jeg stående applaus for min prestasjon som karakteren Hesten under landslæren i Vinje i 1987. Så vet du det. Dere skal lage et teaterstykke som skal vare i maks 3 minutter. Det skal være så underholdende som mulig. Vår lille dragevenn her, Marlon, og 4 av hans venner skal bedømme hvilket stykke som er det mest underholdende. Vanlig prøvetid på en teateroppsetning er ca. 8 uker, er det ikke riktig, mest? 8 uker, ja. Dere får 45 minutter, så sier jeg bare lykke til. Takk. Takk. Og Marlon. 45 minutter har passert, og både juryen og jeg forventer 3 gode fremførelser av sangene om Sankt Georg. Men det er kun én av patruljene som kan gå av med seieren. Jeg vil at patrulje Lemmen gjør seg klare. Kriteriene jeg og juryen legger vekt på er innlevelse, humor og dramaturgi. Vi kan begynne med den første. Hva synes du om den? Jeg synes den første var bra. Mm. Det var veldig intenst. Ja. Hør alle mine menn. Vi slår oss til her for natta. Men i morgen skal vi kjempe mot dragen. Og da skal vi vise deg. Vi kjemper for at ei ung jente ikke skal dø! Den unge prinsessen, hun er jævlig redd. Skjønner dere det? Jeg skjønner. Hun er jævlig, jævlig redd. Skikkelig redd. For hun vet at den dragen, den kommer til å skjære henne brystene. Oh. Den kommer til å skjære buken hennes. Og dra ut innen hennes. Voldelig. Ja. Men ridderen, han har valgt seg ut 5 modige unge menn til å hjelpe ham. Kan dere komme fram her? Stå litt lenger bak. Nja! Nja! Jeg stopper rett før. Nja! Ikke sant? Så skal dere nedkjempe dragen, for nå begynner prinsessa som er bunnet. Ta dragen! Kom igjen! Små drittunger! Litt voldelig, kanskje? Hva synes du? Synes du var litt voldelig? Ja. Hva med deg? Ja, det var litt voldelig, men jeg fikk litt vondt i foten. Ja, du ble skadet, rett og slett. Ja, det trekker jo litt ned. Jeg fikk også litt vondt i foten. Ja, du ble også skadet? Ja. Ja! Dragen! Og så spyttet vi på ham. Spytt på dragen! Spytt! Spytt på dragen! Spytt på dragen! Så faktisk? Ja! Ja, på ordentlig! Ja! Altså, det å spytte på folk, eller selv om det er i en kunstsetting, ja. Så publikum reagerte på det. Det var kontroversielt, liksom. Det er greit. Det er greit, ja. Så lenge du spytter på en riktig person. Ja. Ja. Mm. Spyttet du også, eller? Ja, 1-2 ganger. 2 ganger? Ja. Kjempebra! Veldig bra. Da tar vi neste forestilling. Det var jo da Ragnkjeks. Så da har jeg castinglista her. Ja. Sankt Georg Smestad. Smestad. Kom opp hit. Drage Jenny. Prinsessen, det er Flatseth. Det var jo de som nesten ikke gadd å lage teaterforestilling. Ahmed har da regi, ja. Og kommer til å instruere dere hvis dere gjør for dårlig innsats. Okay. Er dere skuespillere klare? Er dere klare? Dere må bare agere på det jeg leser. Sankt Georg så prinsessen som satt og gråt. Flatseth, du er ute og se på han gråta. Da dragen kom krypende opp av sjøen. Kryp mer eklere. Det var veldig mye. Det var kaos, kan man si. Mm. Herregud! Han såret. Det er ingen replikker i dette skuespillet. Han såret så dragen først i halsen. Det er jo bare rot.
Med en kraftig brøl veltet dragen over på siden. Og døde. Jeg synes det var litt dritt, ja. Ja, jeg også, fordi det var de selv som skulle lage den, men så var det liksom ikke helt det. Bare fordi du liksom ikke synes det er noe gøy å lage teater, så burde du ikke liksom boykotte hele opplegget? Nei. Nei, det er sant. Det er sant. Mm. Takk for oss på vegne av alle. Ja. Var det dårlig? Ja. Det var dårlig. Ok, den siste forestillingen. Ja, den var bra, da. Ja. Kjell! Sankt Georg var en romersk ridder. Det er løgn, rett og slett. Jeg er grynløkka gutt, altså. Og det er jeg som er Sankt Georg. Som en dag kom til en by med et tettsted, og der var det en stor sjø med en fryktelig drage. Det var liksom litt gøy at det var liksom en annen type drage og sånn. Mm. Men det var jævlig lite skremmende greier. Altså, det var mer artig. Søt. Se på den. Gud, det var nusselig. Innbyggerne i byen hadde allerede offret mennesker for å holde dragen i sjakk. Var det kanskje det morsomste, eller? Ja. Han såret først dragen i halsen! Og det er også... Det var, knaps, var det et sår i det hele tatt? Jeg tror nesten han ikke var borte. Er det blitt noe merke? Nei. Er det kul, da? Ja, jeg var usikker på om jeg såret dragen selv. Altså, jeg mener jeg ikke var borte, men dragen ble uansett... Altså, den ble så rasende av smerte. Og kveilet halsen sin om hesten til Georg. Og det er også en artig sak. Det var ingen hesten var løp vekk. Hesten var borte. Hesten løp jo av gårde med en gang Georg kom til tettstedet. Det var aldri noe hest der på det aktuelle tidspunktet. Rart. Da tok Georg sats mot dragen og klarte å bore sverdet inn i buken på den. Med et kraftig brøl veltet dragen over på siden og døde. Og det er også en myte at den velta, for dragen døde stående, som en hest som sover. Kongen ville belønne den tapre ridderen. Pappa sier at du kan få, Bjørgen, pappa sier at du kan få meg. Ja, og det her er helt sant faktisk. Jeg sa nei til det for hespetreet og for grusomt kvinneheste. Jeg ville ikke tatt deg om jeg fikk betalt for det, altså. Du ser jo faen ikke ut der, altså, det er helt jævlig å se på, altså. Kom nå vekk, helvete, altså. Unnskyld. Språket. Hva synes du egentlig om banning i teater? Det er ikke så veldig bra. Det er ikke særlig bra, da. Nei. Banner du noe selv, da? Nei. Den der var sikkert favoritt. Kanskje den jeg likte best av alle, tenker jeg. For dere synes banningen er litt... Eller? Jeg synes det er morsomt. Det er greit. Jeg synes det er morsomt hvis du bruker det riktig. I stedet fortalte han innbyggerne om Jesus. Jesus. Og det er bullshit, altså. Jesus. Jesus, hva jeg sier. Dette er min elsker og min kjære ektemann. Og etter at alle i byen hadde blitt kristne, blant som om de ikke ble, jeg snakket ikke et ord om Jesus Kristus, dro han videre til Roma sammen med Jesus her. Der han døde i år 303, bla bla. På dagen som for alltid skulle bli kjent som Sankt Georgs dag. The end. Wow. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!